neste band er... De debuterte på UKM i fjor. De er ifølge dem selv verdens verste drittband. Vi advarer mot sterke scener. Veldig sterke scener, dere der oppe. Veldig sterke scener. Ja. Derp. Hallo alle sammen, og hallo NRK. Vi er glad i mannemelk, og vi skal spille melk for dere. Pushing herpes, fuck dere alle. Takk for oss. Oh my god.